dag skjer det. I dag konkurransen. Og vi skal dømme litt senere I dag. Så jeg har akkurat stått opp og kledd på meg litt. Skal bare ned og spise frokost. Og så tenkte jeg å ta med alt jeg skal ha med. Og så stikker vi til arenaen hvor alt kommer til å skje. Jeg tror vi får litt tid til å trene der først. Da blir det en liten freestyle session her nå, inn på hotellet. Vi nødt til å vente litt på en som skal hente oss til konkurransen. Så det blir litt triksing her inne så lenge. Men det ble litt svett der. Svett der. Så prøver vi å komme oss ut og trene litt ute. Det er ikke så lett å finne en plass å stå og trikse på her midt I Mexico. Det biler og mennesker overalt, men vi prøver fortsatt å finne et sted der vi kan stå litt I fred. Nå har vi nettopp filmet litt her på den broen her sånn. Så møtte vi noen av de meksikanske trikserne. De kom for å hilse på, så nå har vi tatt litt bilder. Utrolig kul location, se her. Så nå skal vi ned til konkurransen hvert øyeblikk. Siden her sånn kommer det til å foregå, så skal vi parkere og hente tingene våre, så det bare å komme oss inn. Vi nå backstage. Konkurransen begynner om veldig få minutter. Går alle sammen og varmer opp bak meg her, gjør seg klar. Jeg skal vise dere hvor eventet her. Det ikke alt for mange mennesker inne enda. Vi begynner om en kvart til 20 minutter kanskje. Men sånn her ser det ut her nede. Thank you.
bare komme oss opp. Nå vi ferdig med å skrive autografer. Det var fullt kaos der nede, så jeg prøvde å få et system på det. Sporten utrolig stor her i Mexico, så alle de som her nede vet hvem vi og de som konkurrerer. Og forhåpentligvis kan det bli like stort i Norge en dag. Guys. How are you doing? Right? Yeah. We're from the TV station. Nice. Här är massa fans som står här nere och väntar. Vi står här nere. Utrolig kult å se hvor stort det her i Mexico. Det helt sjukt.